Stavanger, the most beautiful city in Ja, det blir ikke mye sol å se i Stavanger i dag, og heller ikke de nærmeste dagene. Der varsler solgløtten imellom regnbygene, men nå har jeg fått rapporter på at de solgløttene de viser ikke. Det blir bare med regnbygene. Asfalten tørre akkurat nå, men det bare noen timer til, så høller det ned igjen. Bare se her. Ser ikke noe lystig ut. Temperaturer rundt 17-18 grader de nærmeste dagene. 18 i dag, 17 i morgen, og så... Ja, litt varmere er det i Spania, men det er ikke noen sånn kjempehetebølge sånn som det har vært. Dere får ha en riktig, riktig god tirsdag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut uten lovveksen til! Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.